Nå er det veldig kort tid igjen til valget 12. september. Og vi vet at det er veldig mange som bestemmer seg nå helt i sluttfasen. Så da er det viktig at vi gjør en ekstra innsats. Få stemme kan avgjøre valget om KrF kommer i posisjon eller ikke. Så min oppfordring er, ta og ring tre som du tenker kanskje kan tenke seg å stemme KrF. Ring de og gi de mange gode grunner til hvorfor KrF er det beste valget på mandag. Kommer du på TV? Ja, da må du ha en fin dag. Det er en måte på 30 år.